Hejsan du, och välkommen tillbaka till Mattias spelar Lego Pirates of the Caribbean. Ja, vi är här på spännande episoden hvor vi... Jag tror att detta blir en lite mer kedlig episod för att vi ska ju faktiskt bruka kompasser väldigt mycket och sånt. Det för att det egentligen är en lite kedlig del att spela. Ska se vad vi ska finna här då. Den. Det är i alla fall det kompasset vill att vi ska finna. I alla fall. Så då följer vi... Nu följer vi dens advice, kan man säga. Hello. Men ja, jag har ju några nya planer för denna kanalen i fred. Jag vill gärna höra deras opinions då. Plan nummer en, det är att jag ska börja med anmälser. Hur bara syns du om det? Jag har... men... jag kan ju inte anmäla alla spel, för exempel detta här, det kan inte jag anmäla. Hur syns det? Men för att jag har en känsla av att det, akkurat detta spel kan jag att jag får copyright av. Copyright på. Och det syns så har jag inte så väldigt lust att anmäla Lego-spelen sin, det blir lite vanskligt. Och anmäla Lego-spelen sin, alla är basically lika. Liksom bortsett från de allra nyaste då. Så är basically mer eller mindre alla lika då. Så jag vet inte helt det om jag ska egentligen gidda det. Ja, där har vi en ape som har en spade till oss. Sånn. Men vi har då får vi finna en banan. En banan. Det var inte den där ja. Sånn. Då ska vi finna banan. Ja, jag ser att de hänger där men det var en sån grej för gjøre det, så da bare fullfører vi den på den måten. Ok, sånn. Enkelt og greit. By the way, Jurassic Park, hva er det jeg sier? Men Jurassic World oppfølgeren kom. Den blir filmet snart nå, eller... nei, den blir ikke filmet snart nå, men det er confirmet at den vil komme. Men liksom, så jeg tror de vil... hvor er du, ape? Der er du. Nei, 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 nei. Det var ikke der jeg ville at den skulle dra, da. Herregud. Nå må jeg finne en ny, vet du. Nei! Ja, men herregud da. Men ja, anmeldelser? Nei, herregud da. Anmeldelser? Anmeldelser vil jeg gjerne spille. Jeg har allerede planlagt to. Eller, ikke planlagt som i at jeg har... laget manus og sånn da. Men planlagt så mye at jeg faktisk har... har funnet ut hvilke to spill da, som jeg skal... som skal bli de første jeg skal anmelde, og de er... på en måte like da. Ja, det kan man si, men... ikke super like akkurat da. Kan man si. Sånn, ja. De er ikke super like akkurat. Men... de er ikke super like akkurat, for det er jo fra to forskjellige... studior og sånn. Men det er litt sånn... det er... veldig likt sånn historiemessig og sånn da. Og jeg kan forklare det mer når vi skal... når jeg faktisk skal anmelde da. De spillene. Men... de to spillene er jo The Lost Valley, og så nå en... det første spillet er The Lost Valley.
Det kommer nok til å bli en litt bedre anmeldelse enn The Plan, for det er ikke så mye... Det er ikke like mye å si om The Plan som det er om The Lost Valley. The Plan er et gratis spill på Steam, laget av Krillbyte, som dere sikkert har hørt om innenfor norsk spill eller media. Det er jo de som har laget selveste Among the Sleep. Hvis dere ikke har hørt om det, så er det lite dere har hørt om Spill-Norge, altså. Vil jeg si såpass, for hvis dere har investert i spill og aller mest Spill-Norge, så burde dere vite om Krillbyte og Among the Sleep. Liksom, det er jo et av... jeg håper å si verdens mest kjente norske spill, og det er jo for så vidt, vet jeg. Jeg vet om det er jo det. Hva annet kan jeg si? Jeg tror ikke den er helt klar nå. Sånn, ja. Vent, jeg bruker jo. Jeg hadde noe i øyet. Det er... faen da. Jeg er ikke helt 100% våken da, men det er fordi at jeg har vært på skole i dag, da er man ikke helt 100% våken heller, fordi at skolen gjør deg trøtt, og du får ikke stått opp til den tiden du liksom skal vanligvis gjøre når du er når det er ferie, for eksempel da. Hva var det jeg skulle igjen? Vi må kanskje finne fakkel, vi. Det er kanskje lurt. Jeg tror nok det er lurt, ja. Vi finner fakkel. Hva var det? Jo, det var jo anmeldelser. Her da. Med Lost Valley. Jeg husker ikke hvem det var som lagde The Lost Valley akkurat nå. Jeg har ikke så veldig lyst til å si noe særlig mye om det spillet heller, for å vite. Jeg sparer det til anmeldelsen, og for å vite også til gjennomspillingen. Jeg har faktisk gjennomspilt begge på kanalen. Jeg vet ikke helt om The Plan og The Lost Valley har kommet ut innen jeg snakker, enn jeg slipper ut denne episoden her, da. Men jeg har i hvert fall filmet de ferdig innen jeg... driver og spiller inn denne episoden her. Men da, så ja. Jeg har også planlagt en annen spilserie da, som jeg snart skal begynne på. Jeg vil bare at det skal komme en episode til av... av selve serien, fordi at... eller... det episodebaserte spillet, fordi at... det er det der... King's Quest, og jeg vil gjerne vente litt med å spille det til det har kommet inn i hvert fall en episode til, liksom. Fordi at jeg vil ha noe å spille på, noe mer å spille på, rett og slett, kan man si. Nei, det var ikke meningen. Unnskyld, alle sammen. Unnskyld for at det var sånn ut der, skal vi se. Sånn. Nei. Åh, herregud da. Det var ikke meningen at det er heller. Sånn. Amazing jumping skills, ha? Ok. Sånn. Jeg er veldig flink til å hoppe, ikke sant? Jeg er veldig flink. Veldig flink, altså. Men nå må vi finne en sånn der greie i da, jeg vet. Nå sier jeg greie, det er kanskje litt feil. Skjellet som drikker. Som drikker. Det er ikke bra. Jeg holdt på å si noe som jeg ikke burde si. Fordi at dette er på en måte halvveis en barnekall. Han har liksom så... jeg kan ikke si at... jeg kan ikke si hva han drikker, liksom. Det får jeg ikke lov til.
Fordi at vi skal ikke snakke om sånne ting her. Det gjør det jeg, vet du. Dere som ser på sånne her litt unge, dere skjønner jo ikke hva jeg snakker om. Om da, men jeg har ikke lyst til å snakke om det uansett. Hvor er den der? Ah, der er den, vet du. Hei, jeg vil ødelegge den der. Ok, jeg har tenkt å spille King's Quest. Jeg bare venter på at det skal komme en episode til, sånn at jeg kan ha mer å spille på. Hvorfor jeg har lyst til å spille King's Quest er av den store grunnen av at selveste Christopher Lloyd er med som en av skuespillerne der. Hvis jeg mener, hvis jeg ikke tar feil, så er han faktisk den eldre versjonen av hovedkvarteren din. Hovedkarakteren du spiller i spillet, herregud. Og det ser jo ut som et kult spill da. Og det skal ikke forveksles med spillet som vi, som eksisterte lenge før det. Dette er King's Quest for 2015. For de som lever i 2016. Enda jeg lever i 2015 nå som dette blir filmet da. For så vidt. Der er det ape. Og nå er det midt på natta. Vi så jo en cutscene nå at de forandret fra natt til dag. Nei, fra dag til natt. Sorry. Jeg har ikke fått i meg. Det er vel snart middag, så. Og jeg har ikke fått meg mer enn en skive. Så derfor lagde magen min en sånn lyd. Sånn der rar lyd. Kjemperar lyd. Det jeg tipper på, dere aldri har hørt en sånn lyd. Jo, det har dere. Dere har jo hørt mager rumle. Dere har jo egne mager, tenker jeg. Ok. Det her er også noe som, en sånn der mekanikk som blir brukt veldig mye i spillet. Da hvor du skal liksom bruke kikkert, den her kikkerten her som vi bruker nå, til å gjøre sånn. Og så skal du se litt på folk, og følge med på, for eksempel han da, så snubler han akkurat nå. Liksom, så skal vi følge etter han. Da liksom. Det er veldig viktig da at du følger etter han, fordi at ellers så vil ikke spillet fortsette. De så ikke dere. Ah. Rum. Where has the rum gone? De er blitt litt sånn der. Fordi at de har drukket så mye. Oi da! Du slukket flammen, du. Og det gjorde dere basically uvenner med en gang. Oi, noe lukter stekt. Oi da! Prøver hun å brenne hatten? Nei, du skal ikke brenne hatter! Hør, fy! Dame, fy! Fy! Du skal ikke brenne hatter, det er slemt. Det er slemt det, å prøve å brenne hatter. Du skal ikke prøve å brenne en hatt. Det er dårlig gjort. Prøve å brenne en hatt, sånn på den måten der. Nei, det går imot alle kontrakter jeg var med på for å la denne spilserien, altså. Tilbake til den fremtidige ting vi skal få på kanalen. Ja, det var anmeldelser, men det er også en ting til som jeg har tenkt litt på. Og da, oi. Jeg er veldig dårlig på jumping puzzle. Det var ikke det jeg tenkte på, men ok. Nå har jeg snakket nok om det med anmeldelser. Jeg følte, så, oi. Så da synes jeg vi skal gå over til neste tema, som er topp 10-liste. Jeg nevnte det jo allerede litt i forrige episode, da. Nå er det som topp 10 filmer for det året og sånn. Sånn at det kan hende at jeg
tar noe sånt noe på kanalen da, men at jeg i stedet for disse klipp viser bilder, at jeg heller i stedet for viser bilder, liksom. For det ble jeg ikke tatt på copyright av. Altså, så lenge jeg ikke, så lenge jeg skriver. Oi. Der var episoden ferdig, det gikk veldig fort. Da, jeg fikk jo nesten ikke snakket, jeg. Vi kan fortsette litt til, da. Vi kan fortsette litt til, siden vi tross alt... Jeg har en følelse at vi har ikke så veldig mye enn av banen akkurat, da. Eller... Oi, her må vi jobbe litt sammen. Eller... Sånn ble vi mer riktig, og så... Sånn... Og... Nei, ikke sånn. Det er vel nesten riktig, eller? Sånn, ja. Der, ja. Nå snakker vi, for nå fikk den... Nå ble den flammifisert, holdt jeg på å si. Flammifisert er ikke akkurat riktig ord, men dere forstår hva jeg mener. Det er dere som ser på. Altså, den begynte å brenne opp. Da til de som ikke forstod det. Men ja, topp 10-liste er nok en ting som jeg vurderer å ta på kanalen. En gang i tida. Det skal dere ikke se bort ifra. Ja, at jeg ikke skal ta på denne kanalen da. For å ut, vil jeg nå si. Og hvorfor dere ikke skal se bort ifra det, det er fordi at det, jeg har jo en god del meninger om forskjellige ting. Blant annet topp 10 film. Topp 10 film for det året og det året, for eksempel da. Eller topp 10 av den type filmer, eller noe sånt da. Eller topp 10 av den type spill. Kan også være mulig. Topp 10 årets spill. Eller topp 5, det kan også hende at jeg lager faktisk. Oi. Oi, just da. Men hvor skal denne hen? Å, der! Men da så. Da skal vi bære den dit vi. Men ja, og så har jeg også vurdert en annen ting som han der Toffe også har gjort. På kanalen sin. En gang i tida, som er basically det med å... rett og slett lage sånne der spillnyheter. Venter da. Bare at jeg kommer til å kalle det noe annet. Nemlig, jeg tror det var Heksnytt eller noe. Og sånn jeg hadde planlagt sånn navn. Det er jo ganske så fint navn siden kanalen min heter Hexhole. Hva vil du liksom? Litt inspirasjon fra en karakter som heter Jonah Hex innenfor DC Comics. Veldig kult navn på en karakter, egentlig. Men ja, Heksnytt. Eller Hovelnytt kan vi også ta. Selv om jeg liker Heksnytt bedre. Men liksom... Så jeg vil ta... Jeg vil aller helst ta Heksnytt. Så da ta... Da tar vi det. Synes det? Jeg synes vi skal gjøre det. Bare fordi, liksom. Da må vi finne siste del. Også, ja, vi skal gjøre det på en måte litt sånn som han der Toffe, bare at jeg kommer til å ha kanskje et litt mer strukturert oppsett. Kanskje jeg kommer til å gjøre litt sånn som Toffe har gjort, men samtidig også... men samtidig også litt sånn som en godkjent amerikansk kanal som jeg driver seg på, som heter MovieMath. Dere hardcore youtubere, eller kommer an på hvordan man skal bruke ordet hardcore youtuber da, men hvis det er noen som har hørt om MovieMath på YouTube, så er jo det en kanal hvor de har to serier. En serie som heter MovieMath, og en som heter, hva var det den andre heter da? Morning Mew News, og det er den jeg snakker om.
Jeg kommer til å ha det litt sånn satt opp med den, men det kommer jo ikke til bare å være spill. Det kommer til å være ting som interesserer meg sånn generelt. Så det kan hende at du finner Star Wars nyheter der. Det kan finne hende at du finner Pirates of Caribbean. Pirates of Caribbean, fordi at jeg er interessert i det, selvfølgelig. Nyheter om universet. Universet. Planeter. Hører du sånn? Ingen vet hvor gammelt det er. Eller sånn. Brødrene Dal, hvis det kommer nyheter om det, selv om det har jeg tvil. Det tviler jeg sterkt på at... Oi. Der glitcha grafikken veldig. Jeg er veldig i tvil på at det kommer til å komme noen Brødrene Dal-nyheter. Ja. Basically, nyheter om... om forskjellige ting, da. Generelt. Helt blir vel akkurat det som vi kommer til å se på der. Og en annen ting, da, som jeg også vil at vi skal tenke på, og er at det er liksom... Hvis dere har lyst til at jeg skal snakke om den eller den nyheten, så er det bare å si ifra. Og vi kan også ha det... Hvis dere gjerne har lyst til å komme med flere spørsmål til kanalen min, så kan jeg også ta og svare på spørsmål i de spa i den se i den serien, da. Det kan jeg helt sikkert gjøre hvis dere har noen spørsmål, da, så klart. Og da sparer jeg ikke på noe sånt som sånn derre så hvorfor begynte du med YouTube? Fordi at det har jeg allerede svart på mange ganger før, og jeg er ikke helt sikker på om jeg gidder å se på eller svare på det igjen. Hvis du har lyst til å finne ut av hvorfor jeg startet på YouTube, eller jeg kan svare det her. Hvorfor jeg startet med YouTube er basically fordi at jeg kjeda meg, egentlig, en dag. Og da tenkte jeg, hvorfor ikke starte med å lage YouTube-videoer? Det høres jo så gøy ut. Og jeg har faktisk funnet ut at det er faktisk veldig sant, at det er veldig gøy. Eller det... Og jeg er glad jeg for at jeg gjorde det, selv om det ble en pause. Det har jeg lagt merke til. Eller at det ble en pause. Se i gjennomspillinga. Hvorfor er for det igjen, som jeg har sagt tidligere, så måtte jeg skaffe meg nytt equipment. Da, ny PC og alt sånt. Da, for å få spilt i mer av dette her, liksom. Men vi er heldigvis tilbake. Ikke alle sammen, og det er det som er så veldig bra. Ha med at jeg kan fortsette nå, at vi heldigvis er tilbake. Ikke da. Men så ja, og en siste ting som jeg også har tenkt å lage, det er unboxing. Unboxing-videoer. Det er også noe som jeg har veldig lyst til å lage. Det hadde jeg tenkt å lage en gang før, men det ble litt feil. Men da, så jeg skal prøve meg igjen. Men da. Da siden, og hva vi kommer til å unboxe her på kanalen, har jeg ikke peiling på, egentlig. Men det kan være masse forskjellig, altså. Det kan være så masse forskjellig. Jeg har jo følelsen av at det kan være alt ifra en loot crate, hvis jeg får ordne meg det en gang. Der kom det magisk på sånn der tau. Jeg har ikke peiling på hvor lenge vi har spilt nå. Det kan hende at jeg... Ja, hvis denne episoden blir litt lang, så får ikke det gjøre noe. Den forrige episoden på Blackbird Attacks har jeg følelsen av at det ble litt vel lang det nå. Eller ble litt vel kort. Fordi at jeg glemte at vi hadde fast mode nå, egentlig. Så ja, vi får se. Ja. Og hvis jeg hørte noe som knakte i bakgrunnen, så var det bare en av musklene mine. Som jeg ikke bruker så ofte. Jeg vet ikke hvilken, da. Jeg er ikke noen muskelekspert, akkurat.
Kan jeg få... Ja, det funker det der også. Skal vi se her. Det var veldig fint at den landet der, for da hadde vi ikke så langt å gå, faktisk. Men ja, det er for så vidt det. Og det er jo... Men unboxing, da blir det jo for det meste av sånne der spesielle editions, da. Kanskje Amiibo-figurer også, for ut. Med sånne spesielle... Spesielle... Spesielle ting. Ingen da. Det er sånn, Nå, ja, hva slags eksempel skal jeg komme da? Amiibor, hvor, for eksempel, er jo en ting vi kan ha bøkse. Spesialutgaver av spill. Ja da. Og andre ting, også. Loot crate, massevis av forskjellige ting. Nå sa hun at hun ville gifte seg med han, for at de skulle redde Will. Hun turner da. Ja, ok, det var vel episoden det, tenker jeg. Jeg tror vi sier takk for noe her, takk for å gå og se på. Jeg håper episoden ikke blir over 30 minutter, hvis ikke så skal jeg dele den opp. Hopp, for så vidt. Hvis den blir over 30 minutter, så skal jeg dele den opp i editing. Det kan hende at den blir det. Men hvis den ikke blir 30 minutter lang, jeg prøver å unngå det, skjønner du, at episoden blir 30 minutter lange. Ja, og det kan jo hende at den har gått over grensa. Ja, men ja, vi får se. Men ja, jeg tror vi sier takk for noe her. Takk for å se på. Håper du følger med på neste episode. Ja, alt det der. Takk for å se på igjen. Håper du følger med på neste episode. Gjerne legg inn en like og en kommentar, alt det der. Og ha det bra. Ups, det skulle jeg kanskje...